bor ute der, Magnar Skodholm. Han er ute og leter. Det er det hummerkiva i dag. Magnar, må komme hit litt. Hei, hva slags har du? Nei. Du hjelper Magnar. Du hjelper Magnar? Ja. Ute og prøve apparatet? Ja. Ja. Tenne ut. Tenne og begynne å drive på land igjen, en gutt. Kan vi så fjermes likt? Nei, denne er Helsinges byrampinner, så før å... Ja, jeg skjønner at det er, ja. Det er på land hummerbrudskjemmet mitt. Og det er ikke bare i etter blad, kan jeg fortelle deg. Ikke til noe som mistet. Til noe, ja. Jeg holder over den... Jeg holder helt sikkert fyr til noe, ja. Og ja, ja. Den driver på land alle hovre. Raimond Reh, du. Raimond, ja. Ja. Han er fin der til å plage hånda, ikke? Ja, han driver Stenå, ja. Ja. Han bor ute på Stenå, han, vet du? Ja, ja. Stenå, ute i Stenå. Nei, hummer er det da? Nei, dårlig hummer er det, ja. Nei, ikke hummer, kjøper det, sant. Så svære ribber du har å gjøre, Magnar. Hva svære ribber, ja? Ja. Nei, det er noe til å sære ny sorta som får kjøpe på Avreids godsforretning. Det er en Washington-automatisk agerhjemmer, da. Det er byrampinn borti. Byramp? Ja, bak deg nå. Hei, kom vekk! Ja, vi gikk til å ta noe, ja. Ja, nå tror jeg byramp var tett. Nå var det sånn. Nå var det sånn. Jeg må ligge ned, ja. Nei, nå fikk jeg en skott, akkurat! Nå ble jeg brev og overtalen, ja! Ja, ser du, nå fikk jeg det! Ja, så det, ja! Den berget vi fina, det talaget! Ja, ja, det var det, ja! Ja, det er så det! Ja, det er ikke blitt en jakke som best må gjøre! Oi, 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 oi! Jeg spiller jakke, så sier jeg! Den må vi ha med her, den, ja, den er vi gode, tenker den, ja! Ja, da! Nei, det er fint! Jeg lagt av skoene sine, og det er slepe hård! Å ja, det er en stor byramp da her, ser du! Ja, jeg spiller skoene til å si, ja, Magnar! Ja, nei, han var greit, ja. Jofe! Ja, ja, nei, du må da vaske under Raimond, du må da kjøse hjemme, ja! Ja, vi blir ikke plaga med byrampen hver nå, det sier jeg bare! Har du ha det? Ja, ja, ha det da!